Harm og Hegseth presenteres av Frisk og Frusj. Hei, velkommen til Harm og Hegseth. Går det bra med deg, kjære Vegard? Det går så strålende. Jeg har tatt på meg vest. Tatt på deg hvitt på hvitt. Nydelig. Med en lyseblå bukse. Ja, men med litt sånn bukse som jeg liker, som er litt sånn, det føler jeg liksom lever litt. Den lever litt. Ja, det ser ut som jeg er klissvåt på en måte, men jeg føler at dette tilsier at jeg er på en måte både corporate and I'm a fucking nerd. Fest på nede, jobb oppe. Det... Corporate, Tjuvholmen, Gamlebyen. Hva har skjedd i livet ditt siden sist? Er det noe nytt du har med deg, eller? Nei, ikke så veldig mye. Aircondition gikk til helvete i bilen, så jeg satt med frostpust på veien hjem, og syntes det var utrolig vanskelig. Ble du syk? Jeg fikk vondt i halsen. Å nei, stakk. Kanskje skal jeg tenne et lys for deg? Du kan det. Skal jeg gjøre det? Jeg har ikke noe lys her, men skal jeg gjøre det etterpå? Greit. Vegard, vi skal gå i gang og få inn gjestene, fordi hun ene, hun har klatret fra 4. etasje til toppen i NRK-systemet og blitt Norges nye programledersuperstjerne. Nå skal hun skremme vettet av kjendiser sammen med Erik Solbakken. Han andre, han ser vi i bar overkropp og hockeybanen og på Instagram, og nå er han alfahan i 71 grader nord-team, og er helt rå, rett og slett. Vi kan få inn Annika og Martin! Ja, velkommen! Her er de stjerne ene til en. Så hyggelig å se dere. Setter i sprekken. Herre fred. Jeg liker stilen din. Den kom veldig rett fra basketballbanen. Fra basket? Jeg synes det ser så kul ut. Du kan ikke gå rett fra... Det er jo, ja, for Morten elsker jo mote, og dere to leverer veldig nå. Jeg er jo igjen veldig Tjuvholmen, så han liker... Tjuvholmen. Kjenner dere hverandre fra før? Nei. Nei? Nei. Første inntrykk? Utrolig bra. Ja, utrolig bra, rett og slett. Det var magisk på bakgrunnen. Ja, ja. Veldig bra. Du har sett for deg 3,5 minutter. 3,5 minutter, man er ikke bekjent. Ja. Dere to har møttes før. Yes. Husker du deg? Hvordan var det å møtte Vegard den gangen? Nei, jeg husker veldig, veldig godt. Vegard og jeg møttes oppe i en håndballkamp oppe i Larvik, da iskrigene skulle spille mot... Det var da det var! Yes, så jeg faktisk, jeg tror det endte med at du fikk shorts min faktisk, etter den matchen. Du, vi kan se faktisk et lite klipp fra da det, nei, dere to møttes. Nei, det orker jeg ikke. Jeg fikk shortsen til! Dette var stort for deg, Vegard. Men da må frøse jeg. Hvorfor det, sveisen? Nå følte jeg meg. Nå, dette var skikkelig uggen. Hvorfor det? Å, herregud, så jævlig. Nei, ja, jeg synes det var skikkelig jævlig. Men det var jo så hyggelig, selvfølgelig. Men bare... Det var helt grusomt å se hvem person jeg var. Ja, ja, ja. Men det er vanskelig å se seg selv tilbake for noen år siden. Ja, det er helt jævlig. Men du fikk shortsen til Ylven. Det er jo nydelig, da. Ja, og den lurer jeg på hvor er den nå? Ja, for da vi dro på fest etterpå alle sammen. Og jeg tok den med meg til Faris bad. Men jeg ble så drita den kvelden, vet du. At jeg kastet jo opp i hele vasken på Faris bad. Ja. Og så jeg måtte grave spyet mitt ut for å få det liksom. Ja, for den kvelden, ja. Du måtte grave spyet. For den kvelden, hvor jeg var med Sess, og hun liksom, jeg fant jo ikke Sess, for hun rekker meg til knærne, så jeg var sånn, hvor er Sess? Og så var hun jo der nede. Hun var der nede. Og vi ble så drita med de håndballjentene og iskrigerne, og det var helt... Hva skjedde med deg den kvelden, Martin? Nei, jeg ble også ganske full faktisk. Ja. Ikke så full som Vegard, men jeg husker... Lurer på om ikke det var Folle seg faktisk, som spydde litt på hotellrommet. Vi delte rom der. Ja. Hva gjorde du den kvelden, Annika? Du gikk i 40, jeg. Når var dette? Du husker at du er 3 år eldre enn meg. Annika, du skal lage et nytt program på NRK sammen med Erik Solbakken, hvor du skal liksom få opp pulsen Solbakken til norske kjendiser. Fortell, hva slags program er dette? Dette er et skremmeprogram, ja, hvor vi da er nysgjerrig på å liksom teste hva skjer med folk når... Vi skremmer dem. Hvor mye kan vi skremme dem? Så vi har da et hus. Det er et over 100 år gammelt nedlagt psykiatrisk sykehus. Der spilles dette inn. Disse kjendisene blir da låst inn i dette huset. Huset er selvfølgelig rigget til med masse skremminger. Vi har et helt spøkelsesteam som er skuespillere og det som er. Og vi har rigget huset fullt av kameraer. Og så skal altså disse folka være her inne og bli skremt som bare det. Og alle har på seg pulsmåler. Fordi tingen er jo det at folk kan jo reagere veldig ulikt utad på det å bli skremt. Men når vi måler pulsen deres, da kan vi faktisk se fasiten. Jeg får jo psykose av å være i spøkelseshuset på Tusenfryd. Og jeg og du har jo vært i sånn rom før der vi ble skremt, og det gikk jo veldig dårlig. At folk sa ja til det. Hvordan hadde du reagert i et sånt konsept? Nei, altså kan bli ganske skremt. Ja. Ikke psykose kanskje, men sånn et eller annet sted midt imellom der. Sånn halvpsykose på han. Hvor redd ble kjendisene? Var det noen tidspunkt du tenkte sånn, ok, nå er det ille? Ja, altså, jeg kan si såpass at folk ble redde. Ja. Og jeg kan også si at det var
i hvert fall ett tidspunkt der, kanskje to, hvor jeg satt inne på bakrommet sammen med Erik, og vi satt og kikket på hva som skjedde på alle disse skjermene. Og jeg tenkte sånn, nå har vi gått for langt. Ja, nå har vi ødelagt. Nå har vi ødelagt dette mennesket. Kanskje for alltid. Hva gjør vi nå? For det er jo alltid vanskelig når man sitter og liksom planlegger hva som skal skje, så er det veldig vanskelig å se for seg i praksis om hvor skummelt blir dette egentlig? Hvordan kommer folk til å reagere? Og folk har veldig ulike frykter fra før. Men det ble ganske heftig. Du burde jo egentlig vært programleder sammen med Annika, for han elsker jo å skremme folk. Det er jo det han gjør. Han skremmer venninnen sin som er høygravide, så de hopper opp på det. Så det følger ikke det. Jeg holdt jo på, det var jo rett på fødsel. Altså, det er masse. Du skremmer meg hele tiden. Senest vi var på jobb forrige uke, kan du se hvordan Vegard er når han koser deg. Det er jo ganske basic, men det er litt sånn kjapt gjort da. Ikke sant, står jeg. Og der har jeg pulsen høy. Døde! Se på et ansikt. Ja, da slo du. Ja, men for da gikk du rett i vold. Ja, jeg går rett i vold, for at det er hver jævla gang så kan du skremme meg og gjøre meg livredd. Ja, det er det verste. De verste folka, de som skal drive på sånn det der. Må du slutte med, men det er også litt gøy. Ja, er du lettskremt? Ja, men jeg også kan gå litt mot volden der, tror jeg. Faktisk, hvis jeg blir så skikkelig, jeg blir litt sint. Martin, du er med 71 grader nord-team om dagen. Hvordan går det? Det går ganske bra. Ja. Ja, det er jo litt av en tur, i hvert fall for to bygutter som vi er. Rett og slett. Vi er ikke noe glad i natur i det hele tatt. Vi har fått liksom testet grensene våre til det fulle. Ja. Og i likhet med meg, som blir psykopat når jeg spiller kubb, for jeg får så konkurranseinstinkt, så har du også ganske høyt konkurranseinstinkt. Ja. Hvordan har det utartet seg? Nei, det har jo gått litt som begge vær noen ganger. Begge har jo rent over. Ja. Det har det gjort. Og det føler jeg som det er lov. Hva skjer når begge renner over for deg? Det kan liksom gå begge veier. Enten blir jeg bare helt sånn innesluttet og bare vil synke helt ned, eller så kan jeg også bli veldig utagerende. Nå er vi et team da. Ja. Så det holdt på en måte, altså, vi hadde to forskjellige reaksjoner i en hendelse der. Og da så jeg at det holdt meg at den ene kom opp på land. Ja, fordi det ble jo ganske dårlig stemning etter målgang i en episode. Vi kan se på det. Å nei, er det konflikt? Kjøs meg ræva, Tom! Har ikke gjort én feil! Vi har gunnet på! Jævla øvelse, ass! Det er for heller å være noe som er litt fel, da! Glem det her, da! Faen, ass! Glem det der, da! Glem det, sier jeg bare! Glem det! Anders, nå må du roe deg ned, ass! Nei, Anders, kjøst meg, da! Jeg bruker faen meg all kreft jeg kan! Helvete, så da finner jeg meg i! Nei, Anders! Nei! Ikke prøv det! Jo, kom her! Ikke prøv det, for jeg bruker all kreft jeg kan! Anders, nå må vi ta en prat! Hvem er det? Hvem er det? Ah, nei, det er ikke deg! Nei, det er partneren min. Ja, for faen, det er jo... Han må jo, noen må jo få bura det der inne, for det der er jo psykos. Dette er jo god TV og god grannsynsynning. Og så Tom Stiansen som bare står der og... Hva sier du om du roer deg ned, sier han? Velkommen til Nordkapp, som han pleier å si. Hvordan var dette her? Hva tenkte du om dette forrige? Nei, altså, jeg er jo, støtter jo selvfølgelig opp under Anders. Jeg, jeg har kjent Anders i mange, mange, mange år. Jeg har aldri sett på en måte begre renne over sånn. Vi følte jo veldig at vi ble lurt da, på denne etappen. Det så vi. Og da, ikke sant, du er kjempesliten, du er drittlei. Vi har vært ute i, det er sikkert der 14 dager eller noe sånt, og du tar deg liksom helt ut da, i denne konkurransen. Men dette ser vi jo på TV, hva skjedde etterpå? For klarte vi å roe landstemningen, eller ble det oppsatt? Ja, vi fikk rodde i land den greit, altså. Ja. Så både jeg og Anders er som kommer høyt opp, og så ganske fort ned igjen. Så vi rodde i land den ganske bra, og på en måte... Fikk jo hentet inn humør igjen ganske fort. Måtte dere ta en prat med produksjonen og få inn Katrin Sagen på kritikk? Vi måtte ta en liten debrief med alle oss for å på en måte litt kjenne på det vi følte på og få litt svar inn av dem også. Så må man kanskje enes om å bli uenig noen ganger. Vi hadde tapt en konkurranse dagen før, fikk den vanskeligste ruta dagen etterpå. Som vi følte vel at vi ikke hadde fått beskjed om at denne var ikke konkurransedyktig. Nei. Det var vel der det lå litt for oss. Hadde vi fått beskjed om det, så hadde vi vært mer mentalt forberedt på at her blir det vanskelig å vinne. Og Martin, jeg har sett på 70 grader nå at du er innmari sterk. Du har sett på hockeybanen, men hvordan er det på logiske oppgaver? Veldig dårlig. Veldig dårlig, ja. Men jeg trodde faktisk ikke jeg var så dårlig. Nei, for vi har et lite klipp av at du skal være logisk. Det er jo ikke min spesialitet, da, sånne ting som dette her. Det er jo absolutt helt gresk for meg, disse tingene her. Hva? Ferdig! Jeg skjønner ingenting av sånn der, så jeg driver jo egentlig bare litt på måfå her nå. Perfekt. Ga du opp?
Hva det der hadde jeg ikke sett, altså. Ja, eller det var makstid. Det var makstid, ja. Så det var sånn, nå må du... Men greit, jeg klarer ingen, for jeg skjønner ingenting. Nei. Når jeg får sånn logisk opp, del en sjokolade i fire og sett sammen til en runding, da rabler det for meg. Helt jævlig. Er dere like, begge to? Ser dere nikker? Du er heller ikke noe logisk. Og jeg er absolutt, jeg hadde gjort akkurat samme som deg. Jeg hadde helt moffet. Jeg hadde bare satt ned de spinnene, så hadde jeg sagt, den er grei, da snakket vi. Ja. Jeg hadde sagt, jeg har mye annet å by på. Hadde sagt det rett i kamera, så hadde det gått. Ja. Ja. Det hadde du gjort. Ja. Jeg har brukt veldig mye tid på å tenke, havnet på maks tid, blitt sur. Ja. Det er det som er jævlig. Jeg skjønner ikke at folk klarer å forstå det. Nei. Og de pinnene der skjønte ikke det. Gikk så fort for de andre også, vet du. Det var helt jævlig, vet du. Annika, du er ikke så gammel enda dessverre. Jeg ble jo sint på folk som mange og slo gjennom i fjerde etasje for ganske mange år siden. Hvis du ser tilbake på ting du har sagt ja til, hva er det sånn, du tenker sånn, hvorfor gjorde jeg det? Nesten alt. Nesten alt, ja. Mm. I starten og sånt, visste du hva, liksom, hva du gikk til? Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg var vel 19 år da jeg startet, og det var første liksom, jobben jeg hadde i TV. Så da, det var ganske mange opptak i starten der, hvor jeg ikke enda hadde lært helt sånn, hvor går grensene mine, og hva er det jeg, hvordan sier man nei, for eksempel. Men kan du se litt når Annika ikke vet hvordan man sier nei, og grensene tråkkes litt over? Å nei, sier jeg. Jeg må med på alt, jeg. Du må bare si ja til alt nå. Ja. Jeg vil ikke engang. Jo, Annika, du vet ikke hva du sier. Nå så det hjemme ut, Annika. Angrer du? Altså, jeg kan jo ikke si det. Det har jo på en måte vært med på å gjøre meg til den jeg er i dag. Absolutt. Men hva tenker du når du ser det her? Jeg tenker jo litt sånn... Stakkar. Vegard, du får jo sjokk. Jeg følte at du ikke hadde lyst, og da føler jeg at det er litt tortur. Ja. Tortur? Ja, men det er sant, på en måte at du må gjøre så heftige ting, på en måte. Jeg skjønner jo 19 år rett inn i den gjengen der, bare sånn, hva faen skal jeg gjøre? For du føler ikke at du kan si nei, jeg har ikke lyst til å gjøre det, for det er sånn, ok, honey, we have an next one who wants your job. Ja, men jeg føler sånn, dette her handlet jo om Martha, min kollega som ville bli emo, hun hadde hatt så innmari lyst til det, så det er jo litt sånn, du kan sikkert kjenne deg litt igjen det, at man har lyst til å gjøre noe for vennene sine. Det kjenner han seg ikke igjen i deg. Absolutt ikke. Absolutt ikke. Mener du det? Nei. Annika. Ja. Var det lengst du kunne strukket deg for Morten da? Nei, det er ikke langt. Ingenting. Skal jeg bare si. Nei. Nei, ok, men da skjønner jeg at ikke du kan. Ja, da kan jeg relatere deg. Da skjønner jeg at du blir skjønner sånn. Da skjønner du sånn. Hadde du vært med på det her, Martin? Nei, aldri. Aldri? Nei. Faktisk ikke. Martin, ble veldig god lagånd mellom deg og Rikke Isaksen i 71 grader nord. Hvor god stemning ble det, Martin? Nei, altså, Rikke er jo en superjente, og vi fant jo tonen i lagene våre, så hadde jo en utrolig kul reise sammen der. Ja. Og det er mange som har spekulert om det ble mer enn vennskap. Blant annet på grunn av ting som skjer i programmet. Se på dette. Kom igjen nå. En. Hodet må under, det gjelder ikke ellers. Jeg skal jo det! May no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. We love you, Rikke. We do. Oh, Rikke, we love you. Hei. Sånn her. Det er fryktelig langt fra dette her, i hvert fall. Det kan jeg fortelle deg. Det er ikke det at det ikke er hyggelig. Det er bare... Det er litt primitivt. Og det var hyggelig på slutt der oppi der. Dere så vi sammen i telt, selv om dere ikke var på samme lag og sånn. Ja. Hadde dere samlet i teltet? Nei, altså det hadde vi ikke. Det sier seg også på en måte litt selv når du er på en sånn tur, ass. Ja. Du har ikke dusjet siden du kom. Nei, det alle tenker når du ser Brokeback Mountain. Jeg har jo Rikke Lohus som er litt av... Ja, men det er klippet. Det er veldig, veldig sent i konkurransen. Ja, det er det. Ja. Å, Gud bedre. Så, nei da. Så vi hadde en superkultur, og Rikke er en helt topp jente. Er det god kontakt i dag? Ja, synes jeg. Så hyggelig.
synes jeg absolutt. Apropos, snakker du litt om dating og sånt, som ikke er dating. Annika, du ble lodda ut på TV-aksjon, fikk bud på å gå på date. 38.500 kroner. Men noen må inn og få stoppa deg. Her ligger jo å solgt på auksjon og pierce i huet og putte tigg opp i dåsa. Hun leverer, ja. Ja, hun leverer. Jeg hadde gitt henne god lønn hvis jeg hadde vært NRK. Jeg hadde gitt henne 780.000 kroner i uka. Men når du først lodder deg ut på date, så gjorde jo Carrie Sex & Single Live, fikk ikke noe bud og måtte gå for 10 kroner. Du gjør det for 38.500 kroner og går på date. Det er jo veldig stas. Ja, det er bedre enn Carrie Bradshaw. Altså, det var veldig rart. Det var veldig rart, ja. Ja. Det må jeg jo si. Ja. Men hvordan var den daten? For gikk du på date sånn, dette er en TV-date, haha? Eller gikk du på det med en intensjon om at det var en ekte date? Hva skjedde på den daten? Premisset var jo at det skulle være en ekte date. Ja. Så det var en ekte date. Ekte date. Fikk du bestemme hva dere skulle gjøre? Jeg fikk ansvar for, eller det var mitt ansvar å arrangere daten. Ja. Oh, ja. Så vi var på Naturhistorisk museum. Det er fantastisk. På første date? På første date. Det var mye å snakke om, ikke sant? Det er nærmere hvordan vi moser ting. Ja, det er spennstig. Mye fossil, altså jeg er veldig glad i fossiler. Oh, ja, for... Eller jeg synes det er veldig gøy. Og, så det gjorde vi. Kikket på den. Og den. For du kan veldig mye om det, ikke sant? Nei, altså, det skal jeg ikke skrive på meg, men jeg synes det er veldig gøy. Og ja. De har jo, altså sist jeg var på Naturhistorisk, så hadde de for eksempel, de har jo en veldig stor Tyrannosaurus rex, som har vært veldig lenge borte og blitt fiksa på. Ja. Så jeg var veldig sånn, nå hadde den kommet opp igjen, så jeg fikk liksom, ja. Den var tilbake. Det var stas. Ordentlig stas, altså. Så du tok jo meg inn og bare sånn, her gutten min, her er det Tyrannosaurusen. Og så begynner jeg å forklare. Ja, men det skjønner jeg, men det har man mye å prate om, man er på et museum. Og det er god stemning. Jeg hadde tatt med noe til Hjemmefrontsmuseet, jeg på Akershus festning. Du hadde nok gjort det, ja. Ja, det er drømmedate. Står det bare, dette er Kjakan Sønsteby. Han er mye bedre enn oss begge to. Helt riktig. Ja. Hva skjedde etterpå? Ble det noe mer date? Nei, altså det ble jo en lang date, og vi var ute og spiste sammen etterpå, og det var veldig, veldig hyggelig. Så dette var jo en kjempeårett fyr. Jeg har spørsmål til. Jeg bare lurer på, fordi at hadde han fra egen lomme betalt 38.000 for å gå på date med deg, hva hadde du med deg en venn som passet på? At det ikke han var... Nei, jeg var alene. Ja. Han hadde en ganske, han var en ganske kul fyr som hadde en ganske bra jobb hvor han tjente mye penger. Oi. Så han tenkte sånn, disse pengene har Leger Uten Grenser mer bruk for enn meg. Ja, så tenkte jeg, hvis han først skulle donere de pengene, så var det en fin måte å gjøre det på. Og han var kjempefan av Leger Uten Grenser. Det har jeg også, jobbet der flere år selv. Jeg så glemmer jo at det er Leger Uten Grenser. Må ikke glemme det, Vegard. Det har blitt meg hele poenget. Nå glemte jeg at dette var aksjon. Ja. Dette er ikke prostitusjon. Det er en... Dette er vel det. Nå blir jeg stresset, for da tenkte jeg på hodet mitt bare sånn, faen i helvete, har du som betalt 38.000 for å gå på date med deg, og ingen var med deg. Det var ikke Leger Uten Grenser, ja, som du har jobbet i. Du lenge jobbet den der? Jeg jobbet 2 år der. Og det ble en hyggelig date, det ble ikke noe mer, men nå har du fått deg kjæreste. Det er veldig koselig. Hvem har du blitt sammen med? Hvor mye betalte han? Da han fikk det faktisk gratis. Nei, gjorde han gjorde det. Å, det er nydelig. Nei, hva var spørsmålet? Hvem er kjæresten din? Det er Sindre. Han heter Sindre, ja. Jeg skulle ikke la oss på det. Hvem er han? Hvem er det? Ja. Ja, altså, har vi bildet han? For jeg har veldig lyst til å se han. Vi tror vi har et bilde av han. Har dere bildet han? Liggende her. Nei, jo, ja, skjønner du. Søt. Ja, du er så glad i islender, som du sa. Ja, jeg vet, jeg er glad i islender. Altså, langt hår er glad i. Han er programleder i NRK nå. Er det derfor du har sagt nå at du har lyst på langt hår? Nei, det er ikke det. Jo, nei, det er ikke derfor. Da, Sindre, ja. Hvordan møttes dere? Du, vi har hatt litt felles kjente. Og så har vi møttes litt gjennom jobb. Han jobber jo i P3. Ja. Lager podcast. Og så møttes vi der. Og så har vi liksom, vi ble venner. Vært mye liksom å klatre sammen og bare hengte en del. Så dere var venner før? Det er en veldig god start, synes jeg. Ja, eller vi startet som det da. Ja. Det var veldig sånn vennskapelig. Man klatret seg inn i det, eller sånn. Ja, vi klatret oss på en måte litt inn i det. Og det også musikk det jo ganske fort. Før det liksom... Mm. Eller vi kom jo veldig godt overens da. Hva er det du liker ved like best mann? Og hva jeg liker best med Sindre? Hvor skal jeg begynne? Neida, han er god til å klatre i hvert fall da. Han er veldig god til å klatre, først og fremst. Nei, han er liksom min beste kompis da. Nei! Han er liksom, eller vi er bestevenner, det er veldig gøy. Og... Bestevenner og kjærester, det er veldig godt. Ja, det er ingen som på en måte forstår meg så godt som Sindre gjør, og som klarer å liksom... Han er liksom egentlig bare akkurat det jeg trenger i et menneske. Ja. En sånn full pakke. Hvordan blir du når du blir forelsket? Blir du teit, eller blir du kul? Jeg blir jo dritkul. Ja, det blir det. Jeg blir kjempefett. Herregud, hva tror du? Ja, jeg blir dritfett. Ja, du blir det. Det ser jeg på meg. Så du er en god versjon av deg selv om dagen, man tror. Ja, altså, ja. Men det er jo sånn når man er med noen som man
Altså, når jeg er med Sinde, for eksempel, han er jo kanskje den personen jeg kan være mest meg selv sammen med. Og så ja. Da blir jeg jo en god versjon av meg selv. Mm. Martin, har du kjæreste? Nei. Nei, det var ikke det. Savner du det når du hører Annika snakke om hvordan det er å være nyforelsket? Ja, den nyforelsket biten, den er jo alltid spennende. Den er veldig fin, ja. Det er jo egentlig den som er mest spennende. Ja. Hvordan er du når du er nyforelsket, da? Nei, men jeg er kul, jeg, på en måte. Men du er kul da. Alle er så kule. Alle er kule. Men du er jo, det er så å si, du er litt det beste, men du blir jo litt sånn ekstra... Man blir liksom ekstra fjasete og, ja. Og følsom på visse ting. Man blir så liggete. Man blir ja. Hele tiden skal gå gnafse, gnafse. Slitsom for andre mennesker. Men Martin, du hadde kjæreste da du var med i 71 grader nord, men så ble det slutt underveis. Hva var det som skjedde der? Nei, altså det var egentlig ganske udramatisk. Jeg gikk inn i noe veldig nytt sånn en liten periode før jeg skulle inn der. Et og, nytt forhold? Eller i et forhold. Åja, du trodde at du var i det gamle forhold, så gikk du inn. Nei, så mange forhold var det ikke. Men jeg gikk inn, jeg var i noe veldig nytt når jeg gikk inn i 71 grader nord. Og fikk litt avstand til det der, og du har ikke tilgang på telefon så mye. Så når vi fikk litt avstand til det begge to, så ringtes vi etter ja, jeg vet ikke, 4-5 dager der inn, og da hadde nok begge kjent litt på at dette ikke var helt det vi trodde det var når vi var hjemme. Det var veldig intenst fra start, så det var egentlig veldig udramatisk. Da bestemte vi for at det avslutter vi der på en pen måte. Hvordan var det? Ja, eller ja, faktisk. Å sitte opp på en fjellknaust og ta den samtalen, det er jo... Men det var veldig udramatisk, og jeg var jo der med min beste venn, og vi hadde bra gjeng rundt, så og, altså, for vår del så skjedde jo ting hele tiden, så vi hadde jo bare, ja. Gøy. Annika, du hadde, skulle være med i Rådebank ganske mange ganger. Hva skjedde her? Nei, det vil si, jeg er jo fra Bø, ja. Hvor denne serien er spilt inn. Men jeg var med som statist i første sesongen. Det var før jeg hadde begynt å jobbe i NRK. Ja. Stod på set da, ganske mange timer, typ 6 timer, ja, i bakgrunnen og skulle stå og drikke av en kopp, liksom. Mm. Og så ble den scenen klippet ut. Ja, nei, ja. Eller den ble spilt inn på nytt, ja, uten at de sa fra ja. Til meg. Og da fikk jeg litt sånn... Da hadde jeg liksom vent meg litt til tanken på og det å være en statist i en scene i Rådebank. Jeg hadde jo vent meg til tanken bare liksom, jeg var med i sesongen da, som en på rulleteksten. Ja, så jeg ble litt sånn, ok, men da får jeg prøve igjen i sesong 2 da, kanskje. Så jeg var også med i sesong 2. Stod ganske mange timer da også. Stod du og drakk? Da sto jeg også og drakk av en boks. Prøvde å gjøre en så god jobb jeg bare kunne. Ble klippet ut. Fy faen. Andre gang altså. Og da tenkte jeg sånn, fy søren, ok. Nå er det en sesong igjen, før det er over. Jeg har en siste sjanse. Mm. Så da tok jeg med meg kamerateam fra NRK, og så dro vi til Bø, og skulle fortsatt bare være statist, skulle fortsatt bare stå helt i bakgrunnen, bare liksom, ha bare et sekund på en måte. Så da tok med meg bestekompisen min, vi dro til Bø, var med på scenen der, og da hadde vi til og med snakket med produsenten, og vi hadde liksom blitt plassert riktig, og de flyttet oss liksom. Var sånn, nei, stå heller der borte, der er det mer sjanse for at dere kommer, og sånn. Hva er det da? Så goals? Nei, altså, de klarte altså å klippe seg rundt nei. Det. Og du er ikke med da, eller? Nei, så jeg har blitt klippet ut av Rådebank 3 ganger. Men, fortvil ikke, Vegard. Hadde jeg tatt personlig, altså. Ja, men vi har faktisk et av klippene hvor Annika ble klippet. Ok, fra Rådebank. Gud. To ganger har jeg vært med i Rådebank som statist. Nøyaktig like mange ganger som jeg har blitt klippet ut av Rådebank. Jeg gir meg aldri. Og det er så gøy at jeg blir stolt av det lille bare sånn der. Nei, men det var det som ble klippet ut. Ja, men det jeg blir stolt av å se nå. Det der skulle vært med, for du gjorde en kjempegod jobb. Jeg tror faktisk at du egentlig så ikke rett i kamera. Det er jo det, ja. For jeg lurte på sånn, hva er greia? Hva er gærent? Jeg har spillet så bra. Står og ser litt. Ja, det er akkurat det som er problemet. Jeg står jo sikker i kamera. Men jeg er vant til YouTube, der skal man alltid se linsa. Se kamera. Jeg synes det er så gøy. Alle statistene bare er så jævlig innvendet på en måte. Så er det hun ene som står sånn rett i kamera. Bare... Ja, det er ikke bra altså. Kunne du ha tenkt at jeg vært med Rådebank? Jeg kunne ikke tenkt på å ha vært statist. Altså. Ikke statist? Nei. Og det er jo jeg sånn... har fått en rolle, så har jeg blitt med. Rolle, så har du blitt med. Og du ble jo superstjerne etter Iskrigerne, og veldig mange av dine kolleger, sånn Erik Stark. Og de andre, de har vært med i Skal vi danse, og de har vært med i reality-programmer og data, de er på VGTV og sånt. Mens du forsvant litt etterpå. Ja, han forsvant ikke helt, han forsvant inn i Instagrams verden. Instagrams verden? Ja, se her. Oi, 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 oi. Se, han sitter og deiger seg. Nei, Gud, der går han, vet du. Oi, oi, oi.
Nei, oi, oi, oi. For det det lange hårylven som jeg husker, vet du. Å, herregud, se på det. Virkelig klippet en kavalkade, ja, fantastisk. Å, fytte gracias. Ja, der står den sånn. Det klart at jeg vet ikke helt om Rådebank din serie, gutten min. Det voldsomme greier, ass. Ja, hva skulle du, hva skulle du spilt i Rådebank? Han Abercrombie & Fitch-modell som kjører igjennom på vei til shoot. Stopper i Bø for en liten pizza. Da kjente jeg ble litt varm, faktisk. Men det veldig godt Instagram, da. Du jobber jo bra. Bra. Ja, noen av de bildene jeg gusler om år, så jeg har vokst litt fra det bare over kroppen, men ikke helt. Det er noe mer. Ja. Du blir flau av å se på gamle Nei, jeg blir ikke, jeg, altså, man blir alltid litt flau av de, noen av de der, ja. Ja, det skal jeg si meg enig i. Man må aldri gå tilbake. Sprike litt på bassenkant, det hadde vi aldri gjort, hadde vi hatt den kroppen der. Jeg glemte å se deg skremme kjendiser i nytt program på NRK som Erik Solbakken. Jeg glemte å se mer av deg i 71 grader nordtid, og hva det enn skal gjøre i reality-verden. Tusen hjertelig takk for at dere kom på besøk. Veldig hyggelig å ha dere her. Vi ses neste uke med nye gjester.